Hei og velkommen. Dette Rektorsrom tirsdag 14. april. Jeg håper dere har hatt en fin påske og klare til å ta fatt på siste del av studieåret. Det ble en del misforståelser etter den e-posten jeg sendte ut forrige uke, så i dag skal jeg rydde opp i det og forklare hva som egentlig gjelder fremover. Og så skal jeg gi dere 4 datoer som det er viktig å huske på. Regjeringen besluttet altså at vi fra mandag 27. april får lov til å slippe inn utøvende studenter og stipendiater som i ferd med å forberede sin slutteksamen. Vi har også lov til å slippe inn noen ansatte. Og begrunnelsen er enkel. Man må øve for å kunne forberede seg til slutteksamen. Uten tilgang til øverom, instrumenter, undervisning, samspill, så går det ikke å forberede seg til en utøvende eksamen i musikk. Og hvis ikke vi klarer å gjennomføre eksamen nå, så har dette en lang rekke konsekvenser, ikke minst for studenten selv. Derfor er hovedprinsippet i tiden som kommer å prioritere alt som bidrar til at vi kan gjennomføre eksamen i hovedinstrument. Ordningen gjelder altså 4. årsstudenter på bachelor og 2. årsstudenter på master. Vi snakker om utøvende studenter som forventes å gjennomføre eksamen denne våren. Her spiller det ikke så stor rolle om eksamen faller i mai, juni, august eller september. Ordningen gjelder også ansatte som er avgjørende for at disse studenter skal kunne forberede seg til eksamen. Det gjelder altså akkompagnatører og hovedinstrumentlærere og en del andre personer som må til for at bygget skal fungere. Hva er det som vil skje? Studentene vil få tildelt et eget øverom som ikke skal deles med noen andre. Det blir mulig å gjenoppta 1-til-1 undervisning og akkompagnement. For jazzstudentene og for noen folkemusikkstudenter så vil det være anledning til å øve i band på opp til 5 personer. Og begrunnelsen for dette er at eksamen for disse studentene er basert på samspill og ikke på solokonsert. Vi sender ut informasjon til alle studenter som er berørt i løpet av denne uka. Alle som vil benytte seg av ordningen må svare på denne påmeldingen innen onsdag 22. april. Der vil det også være anledning til å oppgi spesielle rombehov. Vi kommer avslutningsvis til å ha en svært streng praktisering av smittevernsregler. Ekstra renhold på de rommene som blir brukt. Dere som får øverom må ha ansvaret for å desinfisere instrumenter, notestativ, dørhåndtak, forsterkere, kabler, alt dere kommer i berøring med. Streng adgangskontroll. Vi må altså vite hvem som er i bygget, når og på hvilke rom. Alle må forplikte seg til å følge disse smittevernsrådene, vaske hender, hoste i albuekroken, holde avstand og ikke minst holde seg hjemme hvis man har symptomer på forkjølelse. Det blir altså ingen sosial kontakt mellom øktene. Kantina er stengt, og det blir ikke lov til dette eller dette. Og inntil videre er det altså ikke lov for andre studenter å oppholde seg på huset, og arrangere prosjekter, prøver eller gruppeundervisning, eller planlegge konserter eller andre arrangementer utover våren og sommeren. Det er fortsatt mye vi ikke får lov til, men vi får lov til å åpne igjen delvis fra mandag 27. april. Det kommer ikke som noen overraskelse, fordi vi er blant dem som har spilt inn dette forslaget til myndighetene, men det er svært gledelig at vi blir hørt, og at vi ser at det går i riktig retning. Men husk at alle andre regler fortsatt gjelder. Man skal jobbe hjemmefra hvis man ikke er omfattet av denne ordningen. Man skal unngå å reise kollektivt, man skal holde avstand, man skal vaske hendene, man skal ikke samles i grupper på flere enn 5, og man skal følge undervisning på nett. Skulle det oppstå en smittesituasjon på NMH, blir vi nødt til å stenge igjen. Og skulle smittesituasjonen i samfunnet blusse opp igjen utover våren, kan det godt tenkes at dette unntaket blir trukket tilbake. Men det går riktig vei. Vi håper at alt er tilbake til det normale etter sommeren, men vi regner med at situasjonen ikke blir bedre over natta. Det er derfor vi nå sier at
all vanlig undervisning utgår dette semesteret. Alle emner der det overhodet er mulig, skal gjennomføres på nett i de 3 til 4 ukene som er igjen av undervisningsåret. Så håper vi å være i rute igjen til høsten. Her kommer de 4 datoene som er viktige å følge med på. Fredag 17. april kommer det informasjon til alle avgangsstudenter om tilgang til øverom. Frist for påmelding til denne ordningen blir onsdag 22. april. Samme dag har fagseksjonene frist for å sende inn informasjon om hovedinstrumenteksamen. Fra mandag 27. april blir det altså delvis adgang til øving og hovedinstrumentundervisning for de som er omfattet av ordningen. Og innen fredag 1. mai kommer det informasjon til alle studenter og ansatte om hvordan årets eksamen i hovedinstrument blir gjennomført. Sjekk ut disse utgaver av Rektors Rom. Her finner du mye nyttig informasjon om årets eksamen, og om hvordan du kan bidra til læringsmiljøet på NMH. And dear international students, please let me know if anything of this is unclear. I'll be happy to provide this information to you in English as well. Følg med på NMHs hjemmesider. Der legger vi fortløpende ut oppdatert informasjon og nyheter. Og hvis du ikke har gjort det ennå, følg nmh.donytt på Instagram. Med disse 3 kanalene er jeg trygg på at vi kommer oss igjennom enhver koronakrise. Men for sikkerhets skyld, ta godt vare på hverandre og hold kontakten. Vi ses i neste utgave av Rektors Rom.